Lars Egil, du har jo jobba i oljemiljøet og sånn. Du har jo vært informasjonssjef i et oljeselskap. Ja, sjef var noe. For meg sjøl, hva? Nei, ja. Nei, men det ville jo være hyggelig. Ja, ja, ja. Ja. Og jeg kjenner jo ganske mye oljefolk i Harstad. Og skriver jo en del om det stoffet der. Og en historie som jeg hørte av informasjonssjefen i Statoil, Per Kotte. Det går da ut på at det var ei kone som kom inn i ei tøyforretning i Harstad. Ja, sier ekspeditøren. Hva skal det være? Ja. Det skulle være tøy til et skjørt. Ja, sier ekspeditøren. Hvor mye skal du ha, da? Nei, jeg skal ha 25 meter, sier kjerringa. Tøy? Tøy, ja. Og ekspeditøren. 25 meter for å sy et skjørt? Men da svarte hun. Du skjønner, jeg er gift med en oljegeolog, og han er mer opptatt av å lete enn å finne. Det har jo vist ut for Nord-Norge, sånn som de har boret, at det er jo mange tørre høl. Ja, de har ikke funnet noen ting.